Vi skiller mellom begrepene sikkerhet og sikring. Mens sikkerhet dreier seg om forebygging av uhell og ulykke, handler sikring om forebygging av uønska tilsikta handlinger. Operatørselskapene på norsk sokkel er ansvarlige for sikkerheten på sine innretninger. De har dermed ansvar for tiltak som skal bidra til å hindre bevisste anslag og ha beredskapsplaner for dette. Selskapene sine plikter er imidlertid avgrenset mot myndighetene sitt ansvar. Mens selskapene må forebygge og om mulig redusere konsekvensen av et anslag, er det politiet som har ansvar hvis situasjonen krever bruk av makt. Det er altså forskjell mellom sikkerhet og sikring når det kommer til ansvarsfordeling mellom selskapene og myndighetene. Vi skiller også mellom ulike former for sikringstiltak. Fysisk sikring handler om å beskytte kritisk infrastruktur, som for eksempel rørledninger, mot angrep og sabotasje. Med IKT-sikkerhet er det snakk om å beskytte både systemene som styrer prosessene for utvinning av olje og gass, og informasjon. Vi tenker ofte at tilsiktet angrep kommer utenifra. Men det kan også være personell på innsida som direkte eller indirekte, bevisst eller ubevisst, bidrar til at den type handlinger kan lykkes. Det er viktig å se det helhetlige risikobildet, hvor sikringsrisiko er et av flere forhold en må ta hensyn til. Informasjonsdeling og kunnskapsutveksling er en viktig del av arbeidet. Selv om informasjon kan være unntatt offentligheten, er det mye som kan deles. Utgangspunktet er derfor at en deler den informasjonen som er mulig å dele, uten å eksponere sårbarheter. Selskapene må ha tett kontakt med Petroleumstilsynet og andre myndigheter, slik at vi ser det totale bildet sammen.